Mannskap nummer 1, Christian Bergheim Rutlin. Nummer 3, Adrian Nikolai Anhanger Solberg. Nummer 7, Ulrik Tillung Fredriksen. Nummer 19, Christian Knudsen Berg. Nummer 20, Eirik Lereng. Nummer 4, Jonas Tillung Fredriksen. Han har vært her før og spilt for Brann Torobrodd. Nummer 6, Elias Mittet. Nummer 8, Erlend Grov. Nummer 11, Eivind Helgesen. Nummer 14, Mikkel Raunhaug Erlandsen. Og nummer 9, Aker Sharon Adams. Brodd stiller følgende 11. Det er en endring fra laget som spilte mot Viking sist. I mål nummer 16, Marcia Janiowski. 2, Christer Landa. 6, Simen Albin Tøgersen. 7, Eden Sorma. 10, José Alejandro Valesillos. 5, Adonis Brahimi. 9, Jefferson de Sosa. Kaptein nummer 13, Petter Olsen Haukali. Nummer 20, Trull Særlevik Vagle. Nummer 8, Adrian Berntsen. Og nummer 23, toppskårer Sindre Hårberg. Dagens hoveddommer, det er Einar Ragnvald Løyning. Han er fra Eiker, og han har med seg Kjeptin Vresen fra Hana og Morten Stopple fra Buøy. Det spilles flere kapper i vår avdeling i dag, men ingen kapper som går mens denne går. Og i dag så rekker du også å få med deg Sandnesulf Viking. Den spilles 15.30, og så går det litt engelsk ball rundt omkring. Nå er det straks altså klart for dagens høydepunkt, Brodd mot Sogndal 2. Brodds hovedsamarbeidspartner i 2018, som mange andre år, er Selvåg Bolig. A-lagets hovedsponsor er Fakta Bygg. Kom igjen, Brodd!
skuespiller som er en plass kliver seg ned veldig teatralsk der, men ingen aksept å få fra filmkritiker Einar Randvall Løyning. Om så har läst en gång I alla fall kom igen andra kom igen som då och som då kan komma på kontring på så sätt ja det är ju grejt att se en liten lokal kamp för oss kom igen andra Ikke kjøpt! Kom igjen, mål!
Thank you.
Kom igjen! Mål! Skutt! I hendene fra Kyrre, som spiller.
Det er Augusta, du spiller så ut.
Jeg har fått en
Mamma?
gått i år. Men tre av de altså i cup, så det var hans 16. seriemål. Sindre Håberg har skåret. Thank you.
Sommdal,
kan skrive opp tempoet. Kom igjen nå, Brød! Man hette ut, man hette ut en Sogndal-spiller. Kom igjen, skikkelig nå, gutta! Kom igjen, kom igjen! Ned med skuldrene, spiller fotball, spiller i dueller. Kom igjen nå, Brød! Nå til Sogndal. Ja, vi har passert 45 minutter og vet ikke hvor mye som er lagt her, men det kan sikkert ikke være for mye. Minne om at det er brådkaus fortsatt i gryta inne i brådhuset. Altså på en omgang. Gå i kiosken, nyt den, og så er det klart for 45 spennende minutter. Kom igjen, Brød! Kom igjen, Brød! Kom igjen, Brød!
Kom igjen, Norman! Kom igjen! Det ser ut som at Sogndal har gjort et bytte ut. De har nummer 6 Elias Smith gått, og inn har gått 18 Mathias Sundberg. Yes, I know.
foten inn. Den andre ballen, og den ballen med samme ballen inn med andre ballen, og så må vi telle opp inn med andre ballen. Ja, det er faktisk vi har den som kan kjøre. Kom igjen, Brød! Det var dagens største gullekopp, og det var en rekt til Lund Fredriksen. Her må både sommer og følge oss.
Det er litt høyere, han hørte det ikke. Hvis du skulle ha
på Brått sin bytterbenk i dag så sitter Håkon Orun, Amadou Ahmed, Alberto Valesilius, Fabian Calderón, Adam Golunski, Christian Våland og Kasper Åle Norseng. Så dere har tatt et bytte, men her på benken sin Fartøy Bøyum, Adam Kama Seir, Johan Svedal Flo og Nikolai Aas. Ja, ja, ja.
Spiller bytte for Brodd. Gi en stor applaus til spiller nummer 10, Alejandro Valencillas. Og ta imot fartsmaskinen fra Polen, nummer 24, Adam Golomski. Hei, Harald! Hei, du også, ja! Ja, ja. Det jo det. Det var det.
Det er så mye snatter i kiosken, for det ser ut å bli litt pause her når Simen Albin Tøgersen ligger nede. Og forbehandling av Bråds medisinske personell, representert av Krista Robertson. Driver du med idrett og vil ha skadebehandling, går det an uten å taste helseloft. Så ser det ut som at Bråd skal gjøre et spillerbytte til. Som er
rett. Og så opp her! Kom igjen her nå, videre her! Videre her! Det er en spennende, nydelig nedtak til Sinter Håberg. Håberg igjen til Haukali. Haukali til Håberg igjen. Nå spiller fine fotball nå til Landball. Da får du å utfordre. Gjør det, men det blir litt sånn halvveis. Og så kommer den lange om mot Adams. Så får han det! Og så kommer vi tilbake igjen. Ta touch. Nei, ta det. Videre! Rahimi slår en nydelig ball ut av Adrian Berntsen. Som var ikke så nydelig likevel. Det blir litt lang. Nytt spillerbytte for begge lag. Sogndal tar ut spiller nummer 11, Eivind Helgesen. Og Bråd tar ut nummer 23, Sindre Håberg. Applaus til Sindre Håberg. Og inn med 16 år gamle nummer 33, Kasper Ålen Lise. Og andre Sogndal-lag uten en Flo, nummer 22, som kom inn, Johan Svedal Flo. Nytt spillerbytte for Brodd. Ut i applaus til Truls Vaglund. Og
ikke minst inn til sin første gang på video for podd nummer 21, Alberto Valesilius. Bytte for Brått. En applaus til tomålskårer Adrian Berntsen. Thank you.
Ja, lillebror Jonas Tillunger Fredriksen vil også gjerne gi boka til dommer. Han kan det mamma do Ahmed. Han ingen kort fra dommer I den situasjonen. Kom igjen da, bra! Spilt I 90 minutter. Og klart 5-2. Nå spiller vi ballen for at den har Sommerdal for kampen, og vi takker ikke minst publikum for at det går igjen.